Hva er sannsynligheten for at apparatet fungerer? Og sagt med andre ord, siden det står her at apparatet fungerer så lenge komponent 2 fungerer, så kan vi egentlig spørre hva er sannsynligheten for at komponent 2 fungerer? Og det er jo det samme som sannsynligheten for ikke B. Altså sannsynligheten for at komponent 2 ikke har sviktet. Og det kan du skrive som 1 minus P av B. Og så kan vi prøve å regne ut P av B. Så P av B. Her har vi gitt sannsynligheten for A, og sannsynligheten for B gitt A, og gitt ikke A. Og det kan vi bruke i formelen for total sannsynlighet, der vi rett og slett tar sannsynligheten for A, og så ganger vi det med sannsynligheten for at B skjer når A har skjedd. Og så gjør vi det samme for ikke A. Så pluss P av ikke A gange sannsynligheten for B gitt ikke A. Som da bare er sannsynligheten for at komponent 2 svikter når komponent 1 ikke har sviktet. Så det her kan vi jo da skrive som liten p gange 1 tredjedel pluss og P av ikke A, det blir jo da 1 minus P av A. Så det blir 1 minus liten p gange P av B gitt ikke A, som er 0. Så da går jo hele det her bort. Så står vi bare igjen med P tredeler, som vi da kan sette inn bort på her. For nå har vi funnet at P av B er P tredeler. Så vi får 1 minus P tredeler her.